Hei, jeg heter Bente Flygen og virksomhetsleder for idrett og friluftsliv. I dag jeg stolt og glad over å kunne presentere for dere temaplan for fysisk aktivitet, idrett og friluftsliv. Den har kommet til i samarbeid med veldig mange andre, og i dag skal vi gi dere hovedtrekkene gjennom en presentasjon. Håper dere liker det, og så gleder vi oss til å høre deres innspill i høringsperioden. Så hvorfor trenger vi en plan for fysisk aktivitet, idrett og friluftsliv? Jo, alle innbyggere skal ha høy livskvalitet gjennom aktivitet, fellesskap og mestringsopplevelser. Det skal utvikles arenaer og infrastruktur for fysisk aktivitet, idrett og friluftsliv, og det skal være likeverdige og forutsigbare aktivitetstilbud til innbyggerne i hele kommunen. Hvert minutt noen aktive. Samtidig vi totalt sett ikke aktive nok. Halvparten av dagen sitter seksåringene stille. Og kun 50% av ungdom oppfyller de nasjonale anbefalingene om fysisk aktivitet. Anbefalingen for barn og unge 60 minutter aktivitet daglig. Kun 1/3 av voksne aktive nok, og de eldre over 65 år minst aktive. Fysisk aktivitet ikke kun mosjon og trening, men all bevegelse som fører til et energiforbruk utover hvilenivå. Selv litt fysisk aktivitet gir helsegevinst. 10 minutter ekstra bevegelse hver dag det som skal til for at halvparten av den voksne befolkningen oppfyller de nasjonale anbefalingene for fysisk aktivitet. Anbefalingen på 150 minutter i uka for voksne. For en stor andel av befolkningen kan anbefalingene oppsummeres slik: beveg deg mer og oftere, og sitt mindre stille. At flere går, sykler og reiser kollektivt vil bidra til forbedret luftkvalitet, mindre støy og reduserte klimagassutslipp. Det også store helsegevinster ved en fysisk aktiv livsstil. Enda det slik at over halvparten av Askers innbyggere bruker bilen til daglige gjøremål, og kun 4% sykler. Fysisk aktivitet i et bærekraftsperspektiv. Økt fysisk aktivitet i befolkningen en investering i flere og bedre leveår, grønn mobilitet, reduserte klimagassutslipp, demokrati og økt samfunnsdeltagelse. Arbeidet for økt fysisk aktivitet i befolkningen krever innsats på tvers av alle sektorer, der både private, frivillige og offentlige aktører deltar. Gjennom 24 medvirkningsmøter har vi nå kommet fram til 3 innsatsområder vi spesielt trenger å jobbe med for å få en aktiv befolkning i Asker. Innsatsområde 1 helhetlig stedsutvikling. De viktigste tiltakene for å øke fysisk aktivitet i befolkningen stedsutvikling, tilrettelegging for gange og sykkel, nærhet til natur- og nærmiljøanlegg, merkede stier og rundløyper, tilrettelagte tilbud for grupper med ulike behov og mer hverdagsaktivitet på skole og arbeidsplasser. Skiltede stier rekrutterer nye og uerfarne turfolk og får flere ut på tur. Det mangler sammenhengende hovedruter gjennom den nye kommunen på tvers av de gamle kommunegrensene. Godt utformede uteområder i barnehager og på skoler gir muligheter for lek og fysisk aktivitet i tillegg til sosialt samvær, både i skoletid og i fritid. Uteområdene i barnehager og på skoler kan også være viktige aktivitetsarenaer og møteplasser i nærmiljøet. Samlokalisering av anlegg og aktiviteter for egenorganisert og organisert aktivitet i nærheten av lokalsenter, skole og kollektivtilbud viktig. Nær tilgang til muligheter i nærområdet viktig for økt friluftsaktivitet. Ved å satse på fellesanlegg som dekker flere behov, gir man muligheter for egenorganisert aktivitet i nærheten av anlegg for organisert aktivitet, og skape møteplasser som attraktive og tilgjengelige for alle innbyggere. Nå skal vi få høre hva ungdom i Asker tenker om møteplasser. Alle typer ungdommer kan passe inn, og kanskje en møteplass som åpen på litt lengre tider av døgnet enn det vi vant til. Et sånt sted, nesten en klubb, og så kunne man gå ut, sånn at det var en gressplen. Mm. Hva kan man gjøre på gressplen da? Man kan være ute og leke. Man kan spille slåball. Hva forskjellen på dødball og slåball? Slåball, der løper du og ringer dødball, da dør du. Da hadde det vært en basketballbinge, liksom. Kanskje en skateramp eller noe sånt.
hadde vært en plass med mye bøker. Design ting på PC, som 3D-design eller andre ting. Klatrepark hadde vært veldig kult, med både zipline og sånt. Cosplay-eventer. Store glassdører, som man kunne bare sånn skyve opp, og så kunne man bare ha det litt mer åpent om sommeren og sånt da. Som bare kunne gå inn og ut. Og skulle det vært noen gaming inne, en PlayStation og noe andre spillkonsoler, og kanskje en eller to PC-er som man kunne spille på. Kanskje en fin utsikt og en benk. Det hadde vært nok. Innsatsområde 2 er alle i aktivitet. I Asker står den organiserte idretten veldig sterkt. Likevel er det 60% av innbyggerne som ikke er medlem av et idrettslag. Det er viktig å fortsette arbeidet for et universelt utformet samfunn. Det vil ha særlig betydning for eldre mennesker og for mennesker med funksjonsnedsettelser. Det skal arbeides for et inkluderende aktivitetstilbud der alle kan delta uavhengig av ressurser, tilknytning til arbeidslivet, funksjonsnivå og kultur. Nye trender for egenorganisert aktivitet dukker stadig opp, og unge er kanskje de som fortest fanger opp slike trender. Digitale plattformer, apper og gaming kombineres med fysisk aktivitet i for eksempel Pokémon Go, geocaching og stolpejakten. Egenorganiserte aktiviteter har stor vekst, og stadig flere ønsker å styre og organisere aktiviteten sin selv. Et mangfold i anlegg, aktiviteter og tidspunkter for å kunne trene på egne premisser blir viktig. Vi skal bidra til at eldre mennesker kan leve aktive liv og bidra med sine erfaringer og ressurser til fellesskapet. For å få flere eldre i aktivitet er det viktig med tilbud nær der de bor. Innsatsområde 3 er likeverdige vilkår. Innbyggernes forventninger til bedret tjenestetilbud i forbindelse med kommunesammenslåingen er størst innen kultur og idrett. I tillegg er det store variasjoner når det kommer til tilskuddsordninger, eierskaps- og driftsmodeller for fysisk aktivitet, idrett og friluftsliv i den nye kommunen. Temaplanen skal inneholde en politisk vedtatt og oppdatert langsiktig plan for arbeidet med fysisk aktivitet og naturopplevelser i kommunen, som for eksempel utvikling av idretts-, frilufts- og nærmiljøanlegg. Vi skal ha gode tilskuddsordninger, variasjon av anlegg, mer egenorganisert aktivitet. Nå har du hørt om temaplan for fysisk aktivitet, idrett og friluftsliv. Er det noe du mener burde vært annerledes i denne planen? Så vil vi høre fra deg. Høringsperioden varer fram til 7. mai. Mer informasjon om hvordan finner du på høringstiden på Asker kommunes nettsider. Planen skal ferdigbehandles i juni i år. Tusen takk for oss.